Om vi spolte noen få år tilbake, ville du trodd at Europas ledende vannkraftnasjon, oljegiganten Norge, havvindspioneren Norge, skulle gidde å bry seg om kjernekraft? Temaet for denne kvelden har gått fra å være et radioaktivt tabu til å bli et av de heteste energipolitiske spørsmålene i Norge. Siden 1950-tallet, da Norge var verdens sjette atomkraftnasjon, har kjernekraft vært oppe til debatt, men aldri fått ordentlig fotfeste før nå. Energikrise, naturkrise og krig i Europa har endret diskusjonen om hva som skal komme ut av stikkontakten vår, det vi kaller energimiksen. Nesten hver femte norske kommune, over 60 så langt, har meldt sin interesse for å vite mer og utrede kjernekraft. Flere av dem har allerede hatt erfaringer, gjerne litt bittersøte, med vindkraft på land. Og nylig la rådgivende utvalg for finanspolitiske analyser frem en knusende rapport om havvind for Jens Stoltenberg. Oppsummert, energimiksen er i spill. Og selv i dag kom Arbeiderpartiet med litt mer positive takter til kjernekraftspørsmålet. I kveld skal vi ikke rangere energikilder, men undersøke to avgjørende aspekter ved fremtidig mulig kjernekraft i Norge, nemlig mulighet og sikkerhet. Og ganske opplagt, uten sikkerhet, ingen mulighet. For å hjelpe oss med det her, så har vi invitert 5 forskere som gir oss ulike innfallsvinkler til både sikkerhet og mulighet. Vi avslutter kvelden med en debatt der 2 av forskerne møter 2 ordførere fra kommuner som har visst og viser interesse for å utrede kjernekraft. Med det, velkommen til NTNU Energikveld på Dokkhuset. Men aller først, for å få en litt sånn følelse med hvor salen står på dette spørsmålet. Vi har forberedt en sånn liten mentimeter opinionsmåling, vi. Kan vi få den opp? Der ja, hvis alle sammen finner fram sin telefon og svarer her, så skal vi se hva folk synes om kjernekraft. Og mens de gjør det, så kan våre 5 forskere begynne å gjøre seg klar. Ja, dere må jo få lov til å stemme dere også da. Men skal vi se? Ja, sånn ble det. Ja, da har vi fått 5. 4 for. Dette begynner å ligne på norsk opinion slik den er. Så langt i hvert fall så har vi et ganske solid flertall for, med mindre noe stort skjer. Men da skal jeg ønske Magnus Korpås opp. Hvordan kan kjernekraft bidra til en robust og stabil energiforsyning i et komplekst energisystem? Magnus Korpås er professor ved Institutt for elektrisk energi ved NTNU, hvor han blant annet er prosjektleder for NERES-prosjektet, som jeg vil anta er relativt relevant her, Nuclear Energy's Role in a Renewable Energy System, som ser på kjernekraftens rolle i et framtidig lavkarbonsystem. Med spesialkompetanse på integrasjon av fornybar energi og energimix vil du belyse hvordan kjernekraft kan passe inn i Norges framtidige energilandskap. Vær så god, Magnus. Tusen takk for det. Jeg går rett på sak. Skal bare få denne knappen til å virke. Sånn, ja. NERES-prosjektet. Jeg er ikke alene i NERES-prosjektet. Der ser vi hvordan
Kjernekraft kan spille på lag med vann, vind og sol i et lavkarbon kraftsystem, og også kan levere grønn og rosa hydrogen til industri og andre sektorer. Jeg har jobbet mest med ulike fornybare energikilder i karrieren, men har også en bakgrunn fra IFE i Halden, hvor jeg tok masteroppgave på fleksibel drift av trykkvannsreaktorbaserte kjernekraftverk. Så går rett på sak. Det mange måter å dele opp kjernekraftverk på. Jeg deler det opp i 2 kategorier. Tradisjonell kjernekraft, slik vi har rundt oss i Europa og for så vidt mesteparten av verden. Sist bygd i Finland og Frankrike nå, nylig. Ofte forbundet, dette store prosjekter, ofte forbundet med mye kostnads- og tidsforsinkelser og kostnadssprekker, men når de først på plass, så de gode å ha. De gir mye strøm. SMR, som diskuteres i Norge, små modulære reaktorer, litt sånn motsvar til disse store, tunge prosjektene. Det da konseptet skal være modulære å bygge, litt sånn Lego-aktig produksjon, som da skal gjøre at det går fort å bygge ut, og skal også kunne drive ned kostnadene gjennom masseproduksjon. Men som vi ser på bildene her, så tradisjonell kjernekraft går det an å ta bilde av, og du ser kraftverket, mens SMR under utvikling og utbygging, og man må ty til PowerPoint for illustrasjon, for å vise hvordan det kan se ut. Så vi snakker om være obs på tidsperspektivet når vi snakker om SMR. De under utvikling nå, veldig spennende, men mye usikkerhet knyttet til kostnader og når det kan være klart i Norge. Hvis vi skal bygge kjernekraft i Norge, så må vi se det i forbindelse med avkarbonisering av ulike sektorer og elektrifisering og nye kraftkrevende forbrukssorter som datasentre, batterifabrikker, datasentre basert på KI, kanskje spesielt. Ulike scenarier gir ulike estimater for strømforbruket fram mot 2050. Kanskje vi har behov for en dobling av kraftforbruket i Norge hvis alle spådommene går til, og da kan absolutt kjernekraft spille en rolle, kanskje spesielt i forbindelse med samlokalisering med datasentre som krever mye kraft, stabil kraft, og som også ganske god betalingsvilje for strøm. Og da med sånne microgrids som da har hvor dette datasenter eller et annet industrianlegg har egen kraftproduksjon basert på kjernekraft og kanskje andre kraftkilder, kan da bidra som en positiv bidragsyter inn i kraftsystemet i stedet for å være et kraftsluk. Men uansett så må kjernekraft spille på lag med de andre lavkarbonskildene i kraftsystemet. Kjernekraft kan bidra på mange måter, mange systemtjenester for stabil drift av kraftsystemet i tillegg til energien. Og i NERES-prosjektet så har vi sett litt på ulike baner for optimal kraftmix i Europa. Dette ikke for Norge, men for Europa, hvor vi har studert hvordan Europa kan avkarboniseres frem mot 2050, stort sett basert på sol, vind og kjernekraft. Og da ser vi at selvfølgelig kjernekraft veldig, det jo avhengig av at kostnadene går ned på kjernekraft for at det skal bli en betydelig større del av miksen enn den vi har i dag. Men med utfordringen med å ikke ha med kjernekraft i miksen i Europa at vi da må bygge ut enda mer av vind og sol og landvind og havvind enn uten, og vi trenger også betydelig mer energilagring og fleksibilitet i forbruket, som mulig, men krevende det også. Så det ingen lette veier til avkarbonisering, men vi ser absolutt en rolle for
kjernekraft, spesielt hvis industrien skal avkarboniseres med mye og har behov for mye stabil kraft. Så for å avslutte, for Norge så tenker jeg at det vanskelig for kjernekraft å konkurrere med sånn som landbasert vind, hvis vi skal se på pris i dag i markedet. Så det må være for spesielle formål, for eksempel hvis vi kan kombinere det med lokalt forbruk, for eksempel datasentre, hvor vi også kan utnytte spillvarme og få en høyere energiutnyttelse. Med samlokalisering så sparer vi jo både areal og nett, og noe som også en veldig viktig, tenker jeg, grunn til å satse på kjernekraft. Men vi må huske på at SMR ikke kommersielt ennå, så det litt å sammenligne epler og pærer. Det går for så vidt an å sammenligne, for begge smaker jo godt og frukt. Så jeg tenker at men med det så vil jeg jo si at utfordringen for Norge å gå fra at dette et lovende konsept på skissebrettet til en konkret utbyggingsplan som vi faktisk får flere svar på. Så med det så tenker jeg runder av innledningen. Tusen takk, Magnus. Du kunne sikkert ha snakket ganske mye lengre om det her, vil jeg tro. Men 45 minutter vanlig. Ja. Ikke sant? Jeg tenker, veldig banalt, det vanskelig å sette inn en sånn ny energikilde inn i en energimix, eller det bare å plugge inn? Ja, altså det jo en ganske komplisert affære å måtte bygge og drifte et kraftsystem. Så selve det å måtte legge til rette for å få inn kjernekraft i kraftmiksen, vel kanskje ikke det som utfordringen. Det en større utfordring det å bygge opp et apparat her hjemme som gjør oss i stand til å planlegge og bygge ut og drifte og eventuelt avvikle kjernekraft. Så selve den kraftmiksen tror jeg egentlig skal kunne gli ganske godt inn i. Så, ja, nettopp, du sier vi trenger mye kompetanse og mye læring for å få det til. Vi kan vannkraft, og vi har jo lært mye av vindkraft også. Hvorfor skal vi ha kjernekraft? Ja, jeg tenker jo at det altså, det jo et godt spørsmål. Jeg ser jo det at for eksempel på det sentrale Østland, som et kraftsluk, kunne jo absolutt hatt godt av en stabil kraftkilde. Men det klart, vi må jo vi må jo også ta hensyn til hvor lang tid det tar for å få bygd ut og for å få realisert det. Nettopp. Men stabiliteten, det viktigste stikkordet når det gjelder kjernekraft? Jeg tenker at kjernekraft det jo et langsiktig prosjekt. Så du påtar deg jo et ansvar og får jo høsta av energi over lang tid når du bygger kjernekraft. Så jeg tenker vel at kanskje det viktigste, kanskje fordelen med kjernekraft, når du har det på plass, og sånt, så kan du jo drifte det. Det driftes jo i mange, mange år, og det gir jo stabil kraft, men det skal jo også driftes og vedlikeholdes og skifte brensel, så det jo en prosess også underveis som man må lære seg. Hvilke utfordringer ser du, eller hvilke både fordeler og utfordringer ser du ved å integrere kjernekraft i Norges fremtidige kjernemix? Da tenker jeg liksom både på forsyningssikkerhet og stabilitet. Jeg tenker at det kan være attraktivt med å kombinere med elektrifisering og ny utbygging av nytt forbruk som krever mye stabil kraft. Det å kunne da bygge et kjernekraftverk på samme sted som du har forbruket, vil jo kunne spare både nett og annen kraftutbygging, og sparer da også areal. Så det jo så jeg tror det kan være en attraktiv miks. Vi skal ha en debatt her senere hvor vi også har inn politikere, og som jeg nevnte i innledningen, så det altså nå over 60 kommuner som har blitt såkalte kjernekraftkommuner. Vi kan vel ikke regne med at det blir 60 kjernekraftverk, vel? Nei, altså jeg tenker jo litt sånn at
jeg ser jo sånn som når svenskene skal bygge, eller de skal i hvert fall utrede kjernekraft nå, så starter de jo med å tenke på store kjernekraftverk. Og det er jo fordi at svenskene skal jo kunne være i stand til å bygge dette nå. Så jeg tenker jo litt sånn at noen av disse ideene om kjernekraft ligger litt vel langt fram i tid, til at det kanskje er realistisk å gå veldig langt inn i hvordan det kan bli, når vi ennå ikke vet på en måte hva sånn som SMR-er kommer til å koste, mens et tradisjonelt kjernekraftverk, jeg tenker at hvis vi først skal tenke kjernekraft, så tenker jeg at det kan også være med i vurderingen. Og da gir jo ett stort kjernekraftverk gir jo ganske mange terawattimer. Så jeg tror ikke vi trenger 60 sånne, nei. Men hvis du skal, men da har du sagt heller et mer tradisjonelt kjernekraftverk, sier du? Nei, jeg sier at jeg vil ha med det i vurderingen. I og med at det går an i prinsippet å bygge nå, og du vet hva du har, sånn at ikke man legger liksom alle eggene i en kurv, at det må være SMR eller ingenting, så tenker jeg at det kan jo gå an å se til hva svenskene gjør nå. Og hvis vi skulle ha fulgt svenskene, hva ser vi for oss da? Ser vi for oss 1, eller ser vi for oss 2, eller altså, går det an å si litt noe om størrelse eller antall terawattimer som man burde fått inn? Jeg kan jo spekulere litt. La oss ta et av de her høye kraftforbruksscenariene. Kanskje vi bør øke kraftproduksjonen med 100 terawattimer. Da kan vi vel snakke i hvert fall et par kjernekraftverk inn der. Kunne jo gitt en 20 terawattimer, da, og så kan man jo kjøre litt enøk, litt landvind, litt havvind og litt sol og litt vann. Og så har du en fin kraftmiks fra den nye kraft... Der har du din sånn... Men det er liksom min greie, da. Det er din sånn drømmemiks. Jeg vil jo ha litt av alt det, da. Hvorfor det? Er det for å spre risiko, eller er det for... Nei, det er jo tilbake til de her analysene vi har gjort for Europa. Da. Det er at hvis du tar ut et element av liksom kraftmiksen, så får du jo gjerne et dyrere system. Men det er jo en hatch med at vi vet jo ikke helt hvor mye det her kommer til å koste. Så det er jo avhengig av at kjernekraft, at vi får ned investeringskostnadene på kjernekraft for at det skal være aktuelt i Norge. Tusen takk, Magnus Korpås. Jeg synes vi skal klappe for, ja. Kan kjernekraft bli Norges neste store energisatsning? Med stadig større fokus på klimavennlig energiproduksjon, ser flere til kjernekraft som en mulig del av fremtidens energimix. Men hva skal til for at dette kan bli en realitet i Norge? Bjørn Aksel Gran er divisjonsdirektør ved Institutt for energiteknikk og har over 30 års erfaring fra kjernekraft, energi, jernbane og luftfart. Det er riktig, han nikker. Og han har jobbet ved IFE siden 1994. Kan kjernekraft bli Norges energisatsing, er titelen hans. Får vi et ja eller nei, tro? Kanskje. IFE, kanskje ikke alle som vet hva IFE er. Det er Institutt for energiteknikk, og vi er også Norges nukleære forskningsinstitutt. Så vi har bygd og drevet de 4 reaktorene som er i Norge. Og vi er aktivt med i det meste av det som skjer av forskningsaktivitet på det nukleære i Norge. Blant annet Halden-prosjektet, som noen har hørt om i forskning. Det kommer Andreas, kollegaen min, til å si mer om senere. Det er et nukleært forskningssenter. Det er ulike aktiviteter. Men vi er ikke så mange i Norge, og når vi hadde gjester fra Frankrike, så pratet de om at de utdanner nå 1000 per år, fordi at de ser at kjernekraft kommer i Europa. De fleste vet kanskje hvordan et kjernekraftverk fungerer. Hvis ikke, så tok jeg med denne sliden her. Altså, det er på sett og vis som en stor potetkoker, hvor man da har brensel i kjernen, og så varmer man vann, som driver en turbin.
Her høyner vi nivået litt når vi sa i første foredraget at vi kan dele i 2. Vi deler gjerne i 4. Vi kan starte med Tsjernobyl. Den jo det kjernekraftverket som de fleste har hørt om og kjenner til. Det var et veldig dårlig design. Det lærte jeg når jeg var student her i byen. Men det var veldig effektivt, og det var avhengig av veldig mange andre systemer for å kunne drifte sikkert. Så har vi de vanlige reaktorene som Magnus pratet om. Det jo da de som det ca. 280 kraftverk i drift i verden i dag. Så det SMR-er, og de deler vi gjerne i 2. Man har de vannkjølte. Typisk design på dem opp til 300 megawatt. Du kan selvfølgelig også finne de i mindre moduler, altså mikroreaktorer, bare opp til 10 megawatt. Og de mindre moduler av de eksisterende kraftverkene. Det vil si at det kraftverk som blitt testet. De har nå bare blitt skalert, slik at i de nye designene så har du for eksempel nok vann, sånn at du kan kjøle ned hvis du får et kritisk scenario. Så en SMR bare utifra at den mindre, mer sikker enn de 280 tradisjonelle kraftverkene. Så den andre kategorien av SMR-er det vi kaller advanced reaktorer. Og da prater vi gjerne om at det skal være en ny teknologi. Noen av dere har kanskje hørt til Sverige. De satte spaden i jorda for å bygge noe basert på bly. Ja, da kan det være at her det smart å først bygge en testreaktor før vi setter den i drift. Og det grunnen til at Magnus sa at for noen SMR-er så vil det ta lang tid før man har fått testet nok, og at det noe vi vil sette i drift. Når det går på de vannkjølte SMR-ene, så settes det slike i drift rundt om i verden allerede i dag, så det ikke bare på tegnebrettet, det finnes konkrete slike systemer i drift. Men skal vi da få til dette her i Norge, så liker vi å si at da det noen ting du må ha greie på. Det krever et opplegg for avfallshåndtering. Jeg bladde litt i minneboka til oss på IFE. Vi skulle dekommisjonere en reaktor tilbake på 60-tallet. Da tok man nærmeste traktor og tok på seg den hvite frakken og gravde et høl på jordet. Det var best teknologi og det man kunne da. Nå vet vi mer, og man prater om at Norge må ha et deponi for å kunne ta seg av avfall. Teknologi den må være tilgjengelig og lønnsom. Det ca. 80 pluss designer der. Noen har en full supply chain. Noen mangler. De kommunene som ambisiøse nok, de har allerede tegnet seg på bestillingslista. Regulatoriske forhold det. Her har jeg bare prøvd å liste opp en del av de offentlige aktørene du må forholde deg til. Du må ha et konsept for trygg drift. Jeg tror ikke på konseptet å ha 1 SMR per datasenter. Jeg tror du kommer til å ha kanskje 4 SMR-er og bruke samme kontrollsenteret. Det det ingen som har prøvd på ennå. Kanskje greit å teste før man gjør det også. Og så det da det med legitimitet og kompetanse. Vi har i Norge kompetansen, men vi har kanskje ikke kapasiteten. Skal vi se, vil den gå videre? Nei. Der. Noen sier, ja, men det jo skip som går på reaktorer i dag. Ja, ideen den gammel og god. Det militærskip som har reaktorer. De har også stort sett veldig mye våpen ombord. For vi prater om safety, security og safeguarding. Altså du må se til at alt brenselet du har, at du har kontroll på det, og du vet hvem som kan få tak i det. Den russiske isbryteren, der har de brukt et annet type teknologi. Altså skal du få tak i det brenselet der, så må du hugge opp den båten der i små biter. Det et av de mest kompliserte båtdesign
som verden har sett. Så nei, jeg sier ikke hverken ja eller nei til kjernekraft. Vi tror at kjernekraft er nødvendig for å løse klimakrisen. Det langsiktige perspektivet. Hvor det skal bygges i Norge, det er et politisk beslutning. Men det vi kan si noe om, er at med det vi vet, så tror vi vel ikke at det skjer før i 2040 at du kan skru på en reaktor i Norge. Så med det har jeg da gitt en liten intro til hva trenger du av kompetanse for å starte med kjernekraft i Norge. Tusen takk. Jeg synes vi gir han en applaus. Du, Bjørn Aksel, du var innom det i slidene her, men hva ser du som de største hindringene for, altså du kalte det potetkoker, men disse kjernekraftverkene, hva er de største utfordringene for å få det til i Norge? Altså det nå lister jeg jo opp 6 utfordringer, men vi bygger jo noe som skal driftes i 100 år. Og så bygger du et solkraftverk, så er det ganske greit. Vi vet at noen kan ta seg av avfallet. Og hvis de er i tvil, så kan vi likevel si at ja, men vi kommer til å være der og rydde opp. Ja. Bygger vi et kjernekraftverk, så skal det stå i 100 år. Da er det, på å si, våre barn og barnebarn som skal ta seg av det. Men jeg håper å si, er det et problem og paradoks der da? Fordi vi har jo ennå ikke permanent lagring annet enn i Finland. Blant de rundt 450 kjernekraftverkene i verden. Er ikke det litt lite? Det kan man si, men problemet her er jo, som jeg sier, strålinga. Du kan ikke se det. Det skaper frykt. Og kjernekraft er jo gjerne et sånt tema, så det er hvor teknologi. Ja, vi alle her som har gått nok år på skolen vet at du kan legge avfallet 5000 meter ned, og det er sikkert. Men du har ikke lyst til å putte senga di på toppen, har du det? Nei, ikke sant. Ja, hvem vil bo ved et kjernekraftverk? Et stort spørsmål. Ja, her møter teknologi og følelser hverandre. Når det gjelder sikkerhet, altså du var jo innom Tsjernobyl, men vi har jo sett noen sånn skremmende bilder fra Ukraina for en tid tilbake med soldater utenfor Zaporizjzja-reaktoren. Altså, risikerer vi at vårt neste Tsjernobyl settes i gang i en væpnet konflikt? Du må ta hensyn til de risikoene. Det vi ser fra Ukraina, vi jobber jo også sammen med kjernekraftverk i Ukraina, det er at faren for at noen bomber og at det blir stråling er antagelig liten, fordi selv Putin kan ikke dirigere vinden. Så strålinga kan jo like gjerne gå til Moskva som at den går til Berlin. Akkurat sånn at den der frykten for at noen bare vil sprenge, det er litt som med sennepsgass under første verdenskrig, at man prøver. Det tror jeg litt mer de filmene folk skal skru på senere i kveld. Ok, så du mener at det er mer actionfilm? Du ser ikke for deg at noen skikkelig... Men det er et scenario i disse actionfilmene, og det er at noen stjeler dette materialet som er radioaktivt og bruker det til trusler. Ja. Og det var jo en hendelse i Ukraina hvor russiske soldater tok seg inn på Zaporizjzja. De tok med seg masse bildekk og tente på i det tårnet. Aha. Men så mer for å skape et sånn visuelt ja, altså, folk vet jo ikke om det er radioaktivt, det svarte som kommer ut der eller ikke, og da er det frykten de spiller på. Men ok, du vil kanskje ikke, og sånn som jeg forstår det, så er det sånn at veldig mange kjernekraftverk også i Ukraina er skapt for at et fly skal kunne krasje inn i det uten at det blir Armageddon. Men hva er det da for eksempel en cyberterrorist ønsker å oppnå ved å hacke seg inn på det nye norske kjernekraftverket et eller annet sted? Altså et mulig scenario er jo at du ønsker å skru av strømmen. Ja. Tvinge de som drifter den reaktoren til å gå i trygg tilstand. Da blir det mørkt. Da blir det kald middag.
Så det er mer den kalde middagen, ødelegge økonomien. Ja, og det vil jo være dårlig business for det datasenteret, da. Ja. Du var jo innom disse her små modulære reaktorene, og hvordan skiller de seg egentlig bortsett fra størrelse da, fra tradisjonelle kjernekraftverk? De skiller seg på at de er laget for masseproduksjon. Så da skal det kunne gå raskere. Og de skiller seg ikke fra de gamle kraftverkene med at de har de samme kontrollsystemene. Så man har ikke endret på for mye samtidig. Nei. Og så er det, som jeg sa, volummessig. Altså hva trenger du av kaldt vann eller kjølevæske for at du skal kunne ta den raskt ned i en sikker tilstand? Og innenfor SMR så er det veldig mange private investorer. Og det er også det kanskje vi ser for oss som et mulig scenario i Norge. Vi har snakket litt om det på forhånd at noe av den motstanden som kom mot kjernekraftverk i Tyskland handlet om private aktører. Altså, hva er det som kan skje som skaper større avstand og mistillit mellom borger og de som eier eller driver? Ja, så det er jo nå var det 80 aktører som driver med SMR-er. De som antagelig kommer til å levere SMR-ene, det er de store selskapene. Så er det jo interessant, hvem er det som eier de store selskapene? Da er vi rett inne i det geopolitiske. Hvilken kontroll har vi på det? Du kommer også inn på hvor får vi brensle fra? Hvor skal brensle anrikes? Og der bygges det nå opp supply chains i Vesten. For eksempel Sverige sier at de skal være selvforsynt på uran. Det er også diskusjoner som kommer inn i en kjernekraftdebatt. Tusen takk til Bjørn Aksel Gram. Kan vi sikre at systemer som er skapt for å beskytte oss, ikke selv blir en kilde til fare, og hvordan designe systemene så de takler oss når vi bryter sammen? Vår neste innleder, Marian Lundteigen, er professor ved NTNU og ekspert på tekniske sikkerhetssystemer. Hun har ledet forskningsprosjekter innenfor det vi kaller subsea-produksjon. Og jeg lurer litt på, hvis vi skulle oversatt det, hva ville vi sagt da? Undervannsproduksjon? Ja. Undervannsproduksjon, undervannsteknologi. Ja, riktig. Og da er det først og fremst snakk om olje og gass. Det er det. Ja. Så der jeg kommer litt fra nå. Ja. Ja, da kan du egentlig bare fortsette. Gi henne en god applaus. Ja, takk. Ja, Bjørn Aksel var jo inne på det her med at dersom vi skal gå over til, eller ta i bruk kjernekraft, så har vi behov for mye kompetanse. Så mitt ståsted er det at jeg har mest erfaring fra olje og gass, altså sikkerhetssystemer der, komplekse anlegg det også, og også litt grann på jernbanesignalanlegg, men jeg tar mest utgangspunkt i kan du si, prosessindustri, olje og gass. Så mitt ståsted er hvis vi skal kunne ta i bruk kjernekraft, så må vi kunne drifte det her på en sikker måte og hindre ulykker. Så går et lite hakk tilbake her. På en oljeplattform så er det litt som det er i kjernekraft. Man har kanskje noe som skal beskyttes, en tank for eksempel, og noe som kan gå galt hvis det skjer noe med lekkasje. Og til å håndtere det så har vi på prosessanlegg, på oljeanlegg, om det er under vann eller om det er på en plattform, så har man sikkerhetssystemer som skal ta aksjon hvis noe kan gå galt. Ofte kan det være en automatisk, så derfor har jeg kalt det automatiske sikkerhetssystemer. Men det kan også være at en operatør vil si ifra, eller forstå at nå er situasjonen sånn, at det skal tas aksjon. Og da er jo det viktig at anlegget går til en sikker tilstand. Litt treghet her på, ja. Så når man skal designe de her anleggene, så er det jo da krav til at løsningene er robuste, og at man kan håndtere
det her i drift, ved å ikke bare bygge det sikkert, men at det skal driftes sikkert over kanskje en periode på 20-30 år. Og med det så er liksom mitt fokus, og det jeg jobber mye med, det er det altså hvordan skal man først og fremst designe det sikkert, og hvordan skal man drifte det sikkert. Og det går på å overvåke teknisk tilstand, teste jevnlig. Dette er systemer som kanskje i normaldrift ikke er i bruk, men som skal virke når du virkelig har behov for det. Og samle inn data og lære av de svekkelsene da, som man oppdager. Så sentralt er det her å ha kontroll på påliteligheten. Så skulle jeg også si litt om altså sikkerhet er jo et stort felt, men jeg har jobbet mest med de automatiske, så hva kan vi bidra med fra NTNU og SINTEF på det vi har jobbet med på dette området? Det jeg gjerne vil trekke fram, vi har store miljø både på NTNU og SINTEF som jobber med sikkerhet, og vi har jobbet sammen langsiktig over tid. Og med sikkerhet så krever det flere disipliner som jobber sammen, og det føler jeg har vært et viktig bidrag. Og hvis animasjonen her virker, så som dere så på plakaten her, Roskemeny, det er et senter som har jobbet sammen, formalisert. Tusen takk. Ja, det skal jeg gjøre. Så har vi jobbet sammen over lang tid. Senteret ble etablert i 2007 som formelt, men vi har jobbet over lang tid. Og spesielt på sikkerhetssystemer så har vi siden 80-tallet jobbet med å utvikle analysemetoder for å kunne si noe om påliteligheten på de her sikkerhetssystemene, både i design og drift. Vi har jobbet sammen med industrien for å lage praktiske retningslinjer. Her er et eksempel fra Offshore Norge, som i dag brukes utstrakt i oljeindustrien, hvor man har gått sammen om å finne ut hvordan man skal jobbe godt med sikkerhet. Vi har også organisert nettverk, faktisk et av nettverk over 40 år, hvor man har samlet ulike aktører fra industrien, og forskning og myndigheter. Og vi har jobbet på nye prosjekter med å også jobbe sikkert med nye digitale løsninger. Og det er klart bakteppet her er det at når oljeindustrien var ny, så hadde vi noen store, alvorlige ulykker. Man skal ikke forvente ulykker, men når ulykker først har skjedd, så må man lære av det. Og det har vi jobbet med, men like viktig det her å jobbe i forkant. Så det har vært litt av utgangspunktet. Så min siste slide her, det var jo å se litt på hva er overgangen nå mot kjernekraft. Hva kan vi lære, eller kanskje overføre, hvis man får behov for denne kompetansen vår fremover. Og vi tror det er mye metoder og verktøy som er overførbare. Jeg vil trekke fram den samarbeidskulturen som har vært mellom myndigheter, forskning og industri. Men så må vi forstå risikobildet på kjernekraft. Og det er noe som vil ta tid. Så da var det min veldig korte innledning. Mariann, altså du var innom det nå på slutten. Altså, hva tenker du kan være mulig overførbart fra olje og gass til kjernekraft? Jeg tror det er mye på metodesiden. Når jeg sier metodesiden, så blir det litt sånn abstrakt. Ja. Det er klart, vi skal jobbe sikkert. For å jobbe sikkert så må vi vite noe om risikoen. Og mye av de kravene og hvordan vi lager de sikkerhetssystemene, det har sitt utgangspunkt i risikoanalyser. Så risikoanalysemetoder, pålitelighetsanalyser, hvordan vi jobber med teknologikvalifisering, altså den systematikken, synes jeg er overførbart. Og så har vi innenfor olje og gass spesielt, så synes jeg vi har hatt et veldig godt regelverk, som på en måte hvor alt har vært samlet på ett sted. For den lange lista som Bjørn Aksel satte opp av myndigheter, nå er ikke den så, altså det
det er noen flere på lista til også, men akkurat hvordan man bygger og drifter godt samlet. Men er det viktig? Altså at, hva skal vi si, at du har hva skal vi si, mer strømlinjeformet retning på byråkratiet, da, for å si det sånn? Ja, jeg tenker at man skal ha en viss forutsigbarhet i måten ting gjøres på. Man skal være konservativ nok, og hvis man skal ta i bruk ny teknologi, som det også her vil bli, også i kanskje en ny kontekst, så er det viktig å gjøre det her på en systematisk og trygg måte. Så jeg føler at det er faktisk noe vi kan lære av fra petroleumsindustrien, som har hatt også midler til å investere i alle de teknologiene og de metodene vi har kunnet utvikle. Du hadde jo opp en slide her hvor vi så blant annet Alexander Kielland. Som det også står i presentasjonen din, så tok det tid før man utviklet regelverk. Man ble kanskje litt sånn, hva skal vi si, tatt på senga. Jeg håper å si, er det en potensiell problematikk med kjernekraft også? At man liksom må gjennom enten uheld eller nesten uheld før man begynner å fikse på sikkerheten? Jeg tror ikke det er den veien man skal gå. Nå nevnte jo noen kanskje om 2040 som et tidspunkt hvor man vil starte opp det første kjernekraftverk hvis man går for det. Og da tenker jeg det at man må heller ta den jobben allerede fra nå, og liksom gjøre det grunnarbeidet da, for å kunne håndtere det som er worst case konsekvenser. Altså de verste tenkelige utfall må man ha strategi for å håndtere i forkant. Og så selvfølgelig også kunne håndtere om det skjer i etterkant, men vi må ha fokus på det å forhindre at det skjer. Men det må jo ta tid. Altså det å utvikle en sånn kultur for forståelse av sikkerheten. Ja, jeg vil tenke at det vil ta tid å få altså de som har jobbet innenfor andre bransjer, men som kan fagfelt som vil komme til nytte. Det vil vel ta tid. Men innenfor sikkerhet så har jeg at vi er vant til å jobbe sammen. Sikkerhet er ikke noe man ser alene. Det er et tverrfaglig område. Ja. Nå lever vi i en urolig tid. Så mitt siste spørsmål handler om det egentlig. Altså vi har klimaendringer, vi har geopolitisk uro. Hva tenker du som jobber med sikkerhet om at vi, plassere inn i den verden vi nå lever i, den usikre verden vi lever i, så risikerer vi på en måte at vi plasserer inn et system som gjør oss enda mer sårbar. Det er jo, altså, jeg tenker det at skal man gå for kjernekraft, så må man være trygg på at man håndterer sikkerheten. Så det er snakk om å sette ambisiøse sikkerhetskrav og jobbe for det. Det er jo risiko ved det, men man må håndtere det, og det er det man gjør. Om det er olje og gass, eller om det er på jernbane, så er det å ha strategier for å håndtere risikoen. Tusen takk, Mariann Lundteigen. Er kjernekraft trygt? Spørsmålet har blitt stilt i flere tiår, og svaret avhenger av hvem du spør, og hvordan du ser på risiko, teknologiutvikling og menneskelig kontroll. Moderne kjernekraftverk er sikrere enn noen gang, sies det, men historiske hendelser som 3 Mile Island, Tsjernobyl og Fukushima minner oss om at sikkerhet aldri kan tas for gitt. Så hva har vi egentlig lært, og hvordan kan ny teknologi gjøre fremtidens kjernekraft enda tryggere? Andreas By er sjefsforsker ved Institutt for energiteknikk og programleder for, og her må jeg puste ordentlig, OECD Nuclear Energy Agency's Halden Human Technology Organization, heldigvis forkortet til HTO, project, og har jobbet med atomsikkerhet siden 1989. Vi snakket så vidt om det. Det er kanskje
det lengstlevende forskningsprosjektet, i hvert fall i Norge. Jeg har hørt noen si i verden. Det har jeg hørt også. Ja. Men uansett, du skal snakke om hva har vi lært av store ulykker innen kjernekraft. Tusen takk. Vær så god. Tusen takk. Jeg har jobbet med kjernekraftsikkerhet i 30 år, og har aldri vært invitert til Norge før de siste 2 årene, så det er veldig hyggelig å bli invitert. Tusen takk. Skal vi se om vi får denne her til å virke. Der. Er kjernekraft trygt? Det er spørsmålet. Nå kan vi se statistisk på det. Kjernekraft har vært operativt i 60 år i verden, kommersielt. Og vi ser på statistikken her at det ligger sammen med sol og vind på veldig lave tall når det gjelder dødsfall per terawatt-time produsert. Det verste er kull og brunkull og sånn, og det er ikke bare gruveulykker, men det har også med å gjøre med luftforurensning. Men det er ikke bare hvor farlig kan du dø av det, det er også psykososiale og samfunnsmessige konsekvenser som kommer inn her, og det er viktig å ta vare på. Beredskap og evakuering, økonomiske konsekvenser og risikopersepsjon er også viktig å ta inn i dette bildet. Hva er risiko og sikkerhet? 3 ting. Hva kan gå galt? Hvor sannsynlig er det? Og hva er konsekvensene? Så på det første så bruker vi ofte scenarier for å beregne hvilke typer ting er det som kan gå feil. Og det andre er å beregne en sannsynlighet for det. Innenfor kjernekraft er det ofte snakk om 10⁻⁶, altså 1 til 1 million for at det skal kunne skje noe alvorlig. Men uansett om sannsynligheten er lav, så må en tenke worst case og ta i vare på beredskap og håndtering av alvorlige ulykker i tilfelle det verste skal skje. Så uansett så må en ta alle disse sidene innover seg. Moderne kjernekraftverk det har typisk forsvar i dybden, defense in depth. 3 typer sikkerhetsfunksjoner. Det ene er å ta vare på kontrollere varmegenereringen og reaktiviteten i selve spaltningen. Det andre er å kjøle ned kjernen, og det tredje er å ta vare på altså ha en reaktorinneslutning, at hvis det skal skje noe feil, så må det tas hensyn til med flere kan du si, barrierer. Og disse 3 sikkerhetsfunksjonene de skal utføres også av personer i et kontrollrom, prosedyrer, det kan være alarmer, det kan være automatikk, som Marianne var inne på her. Vi har et klassisk kontrollrom. Det er en konservativ bransje, så her er det bilde av et kjernekraftverk som faktisk går i dag. Det er noen som ikke tror det, men det er det. De skjermene var det noe vi som hadde med for å teste. Et moderne kjernekraftkontrollrom ser ut som det her. Det er vår simulator, men det kan typisk være. Det ser ut som et kontrollrom i en oljeplattform. Vi har også en SMR-simulator i Halden. Historiske ulykker. Den spurte meg om hva er det som har skjedd før. Vi hadde 3 Mile Island-ulykken i 1979, delvis nedsmelting. Tsjernobyl er jo den aller verste som har skjedd, og den er det mye snakk om. Der var det manglende sikkerhetskultur, manglende reaktorinneslutning for eksempel. Der stod det i sikkerhetsrapporten at den type ulykker kan ikke skje her, punktum. Og så var det skrevet under av politbyrået, så da var det ikke noe å diskutere. Og så er det Fukushima, som også var en alvorlig ulykke. Det er bare Tsjernobyl der det var dødsoffere av disse 3 ulykkene. Men det er et problem som jeg har lyst til å snakke litt om, og det er fjerning av restvarme. Her ser du den figuren med et kraftverk. I Fukushima så var det jordskjelv. Reaktoren stengte ned som man skulle, men så kom tsunamien og feide bort alt som var av ekstra strøm og ekstra dieselgeneratorer. Problemet er restvarme. I et kjernekraftanlegg så etter 1 time så er det 1% av varmen fremdeles generert. Og hvis du har 1000 megawatt, så er det fortsatt 10 megawatt. Og det må fjernes, og det må tas vare på. Og i gammelt kraftverk så måtte du ha pumper, du måtte ha aktive pumper med ekstern strøm, enten fra nettet eller fra dieselgeneratorer for å ordne med dette her. Og det
det det du vil fikse i nye kraftverk. Nå det fail-safe design mye. Passive systemer, store mengder vann, luftkjøling. Bruker naturlige fenomener som gravitasjon og naturlig sirkulasjon, sånn at du ikke har pumper. I noen nye SMR finnes det ikke bevegelige deler, for eksempel. Så nå skal man ikke trenge strøm for nødkjøling, og spesielt det med SMR-en. Men dette gjelder også nye, store kraftverk. Det noen mennesketeknologi- og forskningsspørsmål. Jeg bare lister de her, blant annet automatikk og samspillet med automatikk. Jeg skal ikke ta for mye på det. Men konklusjonen her at nye kraftverk sikrere enn de gamle. Ja, og så litt skryt på slutten. Vi verdensledende på forebyggende sikkerhet i Halden. Takk. Og liksom bare slenge ut det på slutten at vi verdensledende. Altså, dere det. Dere mener det. Ja. Ikke dårlig. Du, hva de største misoppfatningene eller mytene rundt sikkerheten i moderne kjernekraft? Altså, jeg tenker at stråling og sikkerhet ikke noe mystisk. Stråling veldig lett å måle, og jeg tror det som har vært veldig bra med den debatten som har kommet opp nå, det at en må ha et fornuftig forhold til hva stråling at det gjelder doser. For noen som sa det forskjell på å ta 1 glass vin og drikke 2 liter sprit på styrten. Okay. Og sånn det med stråling også, at det farlig i store mengder selvfølgelig, livsfarlig, men det går an å kontrollere det, det ikke noe mystisk. Nei. Og litt det her med at det usynlig gjør det kanskje til en større på en måte, potensiell fare? Det gjør det hvis du ikke har noen måleinstrumenter, men, så det vel noe av det som ligger bak. Det noen andre sånn type misoppfatninger man har, eller dette det viktigste? Nei, jeg tror det det viktigste, og så det litt dette her, risikopersepsjon, det litt viktig. Og for eksempel så, folk må jo være klar over at stråling har det overalt. På en flytur for eksempel til USA så får du masse du får mye mer enn det du tror egentlig, og så en må liksom ha det inn i bildet også. Ja, sånn liksom rett og slett at hvis folk visste mer om såkalt bakgrunnsstråling, så hadde kanskje de slappet mer av, holdt jeg på å si, i forhold til det der. Jeg tror det, og det også sånn at bor du i et hus med radon, så må du jo ta hensyn til det. Får du for mye av det gjennom året, så må du gjøre noe med det. Ja. Jeg har lurt på en ting. Det litt sånn filosofisk spørsmål, men ikke sant? Vi som gammel nok til å vokse opp med dette atomkraft nei takk-merket, vi husker jo at det var samtidig, altså den fremveksten av anti-kjernekraft, den var også samtidig med mye av fredsbevegelsens anti-atomvåpen frammarsj. Jeg håper å si, det en slags sånn feilkobling i hvert fall har vært om atomkraft og atomvåpen? Det har jo sin grunn, for i starten så var det en felles på en måte, du ser de store nasjonene, de bygde ikke små kraftverk for å lage atomvåpen. Men det finnes ingen link mellom sivil kjernekraft og atomvåpen i dag. Det gjør det ikke. Og et eksempel jo IFE. Da det ble stiftet i 1948, så var jo det da var det snakk om atomvåpen for Norge for å forsvare seg i 1945. Men IFE ble stiftet på bakgrunn blant annet av motstand fra professorer her i Trondheim på NTH, at de ville ikke at all kjernekraftforskning eller nukleærforskning skulle skje på FFI, men at det måtte skje sivilt. Og derfor ble IFA stiftet i 1948. Ja. Du, hvordan har forskningen på operativ sikkerhet utviklet seg siden, altså du nevnte jo 3 Mile Island? 3 Mile Island var det store startskuddet til å ta hensyn til mennesker i loopen. Altså på 3 Mile Island så de et scenario der folka i kontrollrommet skjønte ikke hva som skjedde. Og de hadde ikke gode nok systemer til å fortelle de. Alarmsystemene bare forvirret de. Og det som skjedde var at neste skiftlag som kom på plass, de fant faktisk ut hva som skjedde. Men det var det store startskuddet til forskning på det som driver av mennesketeknologiorganisasjon. Uten 3 Mile Island hadde vel ikke stått her. Da hadde de ikke satset på dette her som en del av sikkerhetsforskningen i Halden, for eksempel.
Men de der bildene du viste fra kontrollrommet, det ser jo ganske forvirrende ut da. Ja, men det litt viktig. I et kontrollrom så jobber det et skiftlag som jobber sammen med teknologien. Og det vårt store mantra. Du må teste menneskene sammen med teknologien. Og har du 3-4 stykker som vet hva de gjør og går rundt og skrur der, så fungerer det bra. Og du kan ikke bare komme med ny teknologi uten å teste det sammen med skiftlaget ditt og tro at det skal virke bedre enn den gamle heller. Men man ønsker vel kanskje at hva skal vi si, at mennesket ikke skal kunne gjøre feil. Er det en liksom potensiell fare at man gjør mennesket for passivt i et sånt miljø? Jeg tror, hvis du tror du kan designe alt og automatisere alt, så se på Marianna for å snakke om automatikk. På forhånd så kan du bare automatisere alt. Hvis du skal ha et menneske i loopen, så må du ta hensyn til det under hele utviklingen, og også når det skjer ulykker. Tenk på hvis du kjører en automatisk bil med en autopilot, skal du ta over bare når autopiloten ikke fungerer lenger, eller hva har du tenkt å gjøre da, for eksempel? Så du må studere dette her fra bånn sammen. Tusen takk til Andreas By. Vi skal ha vår aller siste innleder, og som hva skal jeg si, veldig i vinden i denne debatten her. Asgeir Thomasgaard professor ved NTNU, der han har forsket på beslutningsanalyse og energisystemer, og har omfattende erfaring med analyser av hvordan ulike energikilder kan bidra til en bærekraftig utvikling. Det stemmer dette her. Thomasgaard, du sitter også i det regjeringsoppnevnte kjernekraftutvalget, som skal levere en samlet vurdering av kjernekraftens muligheter og utfordringer for Norge innen 2026. Og det er nettopp det du skal fortelle oss litt om nå. Vær så god. Det stemmer, og tusen takk for det. Skal snakke litt om sammensetning av mandat til kjernekraftutvalget, for det er jo sånn at utvalget har fått som oppdrag å undersøke fordeler og ulemper med kjernekraft i det norske energisystemet. Og i det så ligger det også å forstå under hvilke forutsetninger kan det være aktuelt å bygge kjernekraft i Norge, og hva vil det implisere for det norske samfunnet. Ligger også beskrive dagens regelverk, peker på behov for regelverksutvikling og øvrige forutsetninger for etablering av kommersiell og industridreven kjernekraft. For det er jo som har vært nevnt tidligere i dag, vi har jo hatt reaktorer i Norge i mange 10 år, men det har vært forskningsreaktorer, så nå snakker vi om å drive kommersiell kjernekraftproduksjon. Det grunnlaget skal være klart i april til neste år, og vi har holdt på ca. et halvt år i arbeidet allerede. Utvalget ledet av Kristin Halvorsen, og vi har 12 medlemmer i utvalget. Så det vi ser på, ikke det at dette blir kapittelstrukturen, men det er i hvert fall de tematikkene vi skal innom. Det skal lages et norsk offentlig utredning, en NOU, basert på det her. Så det er teknologi og kostnader, kjernekraften sin rolle i kraftsystemet, areal- og miljøvirkninger, sikkerhet og beredskap, regelverk og regulering, kompetanse og internasjonalt samarbeid. Skal ikke jeg gå inn på alle disse her i dag, og skal være helt ærlig og si at vi har brukt det første halve året til å samle inn informasjon fra ulike kompetanseområder, ulike kompetansekilder, nasjonalt og internasjonalt. Og så begynner vel antagelig skriving av det som til slutt kommer til å bli en NOU. Det begynner vel i disse dager og skal fortsette et år til, mens vi i parallell henter inn informasjon. Så hvis du ser på teknologi og kostnader, så handler det om ulike typer kjernekraftteknologi. Den teknologiske modenheten, vi har hørt om SMR i dag, som i sin tradisjonelle form kanskje finnes allerede, men i nye, avanserte, modulbaserte, antagelig har noen år til før de kommer i kommersiell drift. Antatt tidsperspektiv, anslagene som vi får, og det har ikke kun med teknologien å gjøre, for deler av teknologien er jo klar i dag, men det handler også om hvordan kan en bygge opp kommersiell kjernekraftdrift i et land. Typisk varierer fra minimum 10 til 15 år er de anslagene som vi hører på å få opp der. Og det stemmer jo også overens med det som var nevnt fra IFE her om et 2040-perspektiv. Da må en også redegjøre for hvilke innsatsfaktorer har vi allerede på plass i dag, hvilken infrastruktur har vi allerede på plass i dag, og hvilken infrastruktur trenger en å bygge hvis en skal ha det her i kommersiell drift.
Og oppdraget vårt blir også å gi en status for kjernekraft i europeiske land, og det er klart det er naturlig å sammenligne seg med Sverige og Finland, som er våre nærmeste naboer i den sammenheng. Vi skal også på en studietur dit i mars for å studere kjernekraftanlegg, og hvordan disse landene tenker i et 15-20 års perspektiv rundt kjernekraft. Hvis en ser på rollen i kraftsystemet, så har jo kollega Magnus allerede snakket ganske mye om det, så jeg tenker jeg skal hoppe relativt lett over den saken. Men jeg tenker det er viktig å ha i bakhodet det som går på mulig realiseringstid, levetid og produksjonskostnader, som en blir nødt til å ta hensyn til hvis en skal ta det her inn i kommersiell drift. Hvis vi tenker oss Norge sitt kraftbehov fram mot 2030, 2040, 2050, så er det klart, realistisk sett snakker vi 2040 antagelig, for det her kan komme med store bidrag inn i norske kraftsystemet. Og det betyr at vi også må gjøre en rekke aktiviteter fra nå og fram til 2040 som ikke er kjernekraft. Tenker jeg skulle si litt om sikkerhet og beredskap også. Jeg har snakket en god del om det i dag. Noe av det som har vært interessant for meg som kommer inn fra å forske på energisystemet fra et kommersielt perspektiv, er hele regimet som ligger rundt sikkerhet og beredskap innenfor kjernekraftområdet, og som vi selvfølgelig har masse på plass allerede, fordi vi har hatt reaktorer i mange, mange år. Men den store forskjellen er det som ligger egentlig på engelsk igjen safety, security and safeguarding. Hvis vi ser på den safeguarding-biten, så er det det som går på ikke-spredningsavtale, og det som går på hvordan man håndterer det radioaktive avfallet. Del av det kan også brukes til militære formål. Og det er klart det her er underlagt internasjonale lover, og det her gjør det også interessant med tanke på lokalitet i norske kommuner. Det er klart, hvis en ser på atomanlegg i dag, er jo underlagt sikkerhetslover med egne krav til beredskap, egne krav til vakthold, egne krav til beredskapsplaner og hele det apparatet som ligger rundt å håndtere et atomanlegg. Og det her kommer nok til å bli noe av det som er interessant for utvalget å fokusere på og forstå. Hvilken forskjell kommer det til å utgjøre i forhold til tradisjonelle energianlegg, med tanke på hvordan skal en bygge opp apparatet rundt det i de kommunene og lokalitetene som eventuelt blir valgt til å bygge kjernekraft. Og det her går jo inn i regelverk og regulering. Nå så jeg det var vifta med noen fingre foran meg her, så det betyr antagelig at det er veldig kort tid igjen. Men det er klart vi har energilover, vi har lover for atomenergi. Anlegg, vi har forurensingslover, vi har et sett av lover som allerede finnes, men det er interessant å se hvordan de eventuelt må tilpasses for kommersiell drift av kjernekraft, og det er noe det utvalget også kikker på. Asgeir, det er jo litt fælt å bli sitert på hva man har sagt til aviser, men her er et sitat. Det er jo hyggelig at noen leser. Ja, det er det også. Kjernekraft er så kostbart at det vil forundre meg om det vil dukke opp i Norge. Og det sa du omtrent på dagen for 2 år siden. Hva tenker du om det sitatet i dag? Ikke minst med at du sitter i dette utvalget. Ja, jeg gleder meg til å lese rapporten, holdt jeg på å si, men det er det som er interessant med å sette ned et sånt utvalg, det er jo at vi får et veldig bredt mandat, som gjør at vi kan gjøre en type studier som ikke har vært gjort tidligere. For 2 år siden så hadde vi studert det her fra et rent kommersielt perspektiv. Da er det jo kostnader som avgjør om du bygger den type kjernekraftanlegg. Mandatet som utvalget har fått er veldig mye bredere. Vi skal kikke på under hvilke forutsetninger er det aktuelt å bygge kjernekraft i Norge. Og hva er de viktigste forutsetningene, sånn som du ser det nå? Det kommer jo andre elementer inn. Det kommer jo energisikkerhet, det kommer arealbruk, det kommer avveininger mot andre miljøinteresser. Og så kommer selvfølgelig kostnader, og det kommer hele det som går rundt verdispørsmål. Og da sier jeg verdispørsmål fordi det å bygge ut naturen med tanke på vindkraft og andre fornybare ressurser, det er klart det bygger jo ned urørt natur. Så er det det samme med kjernekraft. Hvis du tar et valg om å bygge kjernekraft
i en kommune, så det jo som jeg nevnt tidligere, det jo en 100-årsforpliktelse eller mer. Så den forplikter noen generasjoner fremover til å kunne håndtere risikoen som ligger med kjernekraftverk. Og det jo det her som går langt utover det som jeg uttalte meg om for 2 år siden, som var en rent økonomisk vurdering. Du, I presentasjonen din så trekkes det fram altså, viktigheten av å vurdere teknologi og kostnader ved kjernekraft. Det generelt vanskelig å kalkulere fremtidige kostnader til så store satsninger, enten det kjernekraft eller havvind, som fikk seg en smell her før helga. Og hvor mye skal man vektlegge kostnad kontra behovet for avkarbonisering? Jeg tenker at når vi regner på kostnader, så gjør vi det ofte sånn at vi tar utgangspunkt i et kostnadsnivå og antar at det en form for læring. Og så ser vi hvordan energimiksen blir under ulike antagelser om det. Og det betyr at en får gjort gode avveininger med tanke på hvor ligger kostnadsnivået på ulike teknologier hvis de skal substituere hverandre, erstatte hverandre fra et rent økonomisk ståsted. Og så tror jeg debatten som vi har i dag rundt vindkraft, vannkraft og kjernekraft også viser at det ikke bare et kostnadsspørsmål. Nei. Men jeg tror det kan gå så langt som å si at hvis en skal bygge kjernekraft, så må jo kostnadene betydelig ned fra det vi har sett i de siste kjernekraftverkene som levert i Europa. Og så ser vi at svenskene blant de som nå har sagt de skal bygge nye storskala kjernekraftanlegg. Ikke disse SMR-ene, men store anlegg. Og det betyr vel at de har en relativt god kontroll på hvilke kostnader de kan forvente seg der. Men likevel så ser jeg at de sier at vi må regne med at kostnadene kan gå opp 50% i forhold til de estimater som vi har lagt til grunn i våre beslutninger så langt. Og det vanlig med så store sprik? Det i hvert fall ikke ønskelig. Nei. Du sa jo der at ok, hvis ikke kjernekraft, så det en del annet vi bør gjøre. Hva bør vi gjøre? Ja, igjen så det et politisk valg om vi skal bygge ut kraftsystemet med 20, 30, 40, 50, opp til 100 terrawattimer med kraft. Det avhenger av hvilke stier tenker vi skal gå mot nullutslippssamfunnet i Norge. Hvis vi tenker at vi skal bygge kraftforedlende industri i tillegg til å avkarbonisere den industrien vi allerede har i dag, som vi egentlig har forpliktet oss til i forhold til klimaavtalene, så vil vi trenge mellom 50 og 100 terrawattimer med kraft. Og det betyr at vi må antagelig ta i bruk både vindkraft på land, havvind, og eventuelt kjernekraft, som Magnus nevnte. Og da blir jo det både... Så du tenker at havvind, det fortsetter? Jeg tror hvis du tenker at Europa skal avkarbonisere sitt kraftsystem, og så må de kanskje bygge noe sånt som mellom 5 og 10 ganger av den havvinden som vi har snakket om å bygge i Norge. Alternativet til å bygge det til havs, det å bygge det på land i Europa. Ja, det også og da blir det dårlig plass i Europa etter hvert. Tusen takk, Asgeir Thomasgaard. Da har vi hørt 5 perspektiver på kjernekraft fra risiko og sikkerhet via det teknologiske potensialet til blant annet små modulære reaktorer til hvordan det her kan passe inn i Norges energimix. Nå tar vi en kort pause for å hente oss inn litt, kanskje. Etter pausen så går vi rett til debatt, hvor 2 av våre presentører blir med videre. Og det blir også 2 lokalpolitikere fra henholdsvis Frøya og Heim kommune for å diskutere kjernekraftens plass i Norge i tida fremover. Da tar vi en liten pause. Oi, jeg glemte helt. Og det sikkert mange som har noe på hjertet, så min kollega her nede, Annelise, som vinker med hånden nå, hun kan dere kontakte for spørsmål som dere vil at vi skal ta opp, som vi skal prøve å ta opp hvis vi rekker det mot slutten av debatten. Og med det så tar vi pause. Nå skal vi i gang med debatt. Er Norge klar for kjernekraft?
Og den neste halvtimen så vi har med oss videre, altså de andre er ikke stemt ut, bare så det er sagt, men vi har med oss videre Magnus Korpås fra NTNU og Andreas By fra Institutt for energiteknikk. Men vi har også fått 2 ordførere med på scenen. Kristin Strømskag fra Frøya. Ja. Og Marit Sandvik fra Arbeiderpartiet i Heim kommune. Du, ok, dette her skal være en debatt om kjernekraft, men jeg bare tenkte på, vi snakket litt sammen på forhånd, og så snakket du om hvordan det var å stå i vindkraftdebatten i 2019-2020. Altså, for å si det veldig sånn flåsete som sportskommentatorene spør, hvordan var det? Hvordan føltes det? Det var jo en krevende tid. Det var noe krevende å være lokalpolitiker. Det var krevende for lokalsamfunnet, og det var krevende for den aktøren som skulle gjennomføre det som har vært den nasjonale politikken, og som skulle realisere og bygge de vindturbinene da, på Frøya. Ja. Og hvordan fikk du inntrykk av at støtten var videre opp i toppen av partiet på det tidspunktet? Altså Vindkraftdebatten på Frøya raset jo egentlig våren 2019, og det er vel kanskje et tips hvis du skal bygge ut noe kontroversielt, ikke gjør det i et valgår. Nei, kanskje ikke. Altså, vi følte jo veldig at vi sto alene på Frøya. Altså, TV 2 sendte live fra avstemningen i kommunestyret. Og det var ingen nasjonale politikere å se, sant? De skygget helt banen, og der sto man og skulle forsvare beslutninger som var tatt i 2007 og 2012. Ja. Altså, det jeg lurer litt på, og det er jo egentlig et spørsmål som går til alle 4 her, og det går jo på at, ok, hva den situasjonen dere sto opp i, og mange andre også sto opp i, med vindkraftens, hva skal vi si, fall, er det liksom sånn synkront med kjernekraftens oppblomstring i den politiske debatten? Marit, hva tenker du? Ja, det tror jeg nok kanskje. Også, det har vi nok sett før, at når det blir på en måte det med vannkraft også, var det litt problematisk en periode. Da kom vindkraften inn som reddende engel på en måte. Ja. Så det er jo litt typisk kanskje, og så er det jo lettere å forholde seg til noe som vi tenker vet er 10-15 år frem i tid. Det er lettere å på en måte tenke at det er bra da, å støtte det. Så vil det jo kanskje være litt utfordringer underveis der også, men så tenker jeg at det vi må lære av vindkraftutfordringer, det som har vært rundt det, er jo at vi må faktisk komme i gang tidlig, informere folket, involvere folk ikke minst, så jeg tror vi kan lære av de prosessene vi har vært gjennom når det gjelder vindkraft da. Ja, Andreas, du dømte jo også, for du har sett det her litt sånn på nært hold med norske kjernekraftkommuner, for eksempel. Ja, altså, jeg har vært med på norske kjernekraftkommuner sine arrangement. Det er jo ordføreren i Halden som er leder der nå, og det er akkurat det du sier, å ta den her prosessen seriøst. Og det synes jeg den organisasjonen og norske kommuner gjør veldig bra nå. Tar det opp nå, og så snakker vi kanskje om 15 år til det kommer. Så, og det må jeg si jeg er veldig imponert av måten de angriper det på. De angriper også prosessene og alle slags medbestemmelsessaker. Ikke det tekniske og alt det der, men og det er jo de viktigste prosessene egentlig, så det synes jeg må si jeg er imponert av norske kommuner. Magnus, du nevnte jo, du har skrevet en master i Halden, så du har et sånn litt sånn forhold til Halden, og det er jo da som sagt altså Halden sin ordfører som leder dette norske kjernekraftkommuner. Er det noe med, altså hvor viktig er den her følelsen av tilhørighet, eller at det ikke er så stor avstand, for at man skal kunne lykkes med noen ting som ligger langt frem? Ja, jeg tenker hvis vi tar og deler opp spørsmålet ditt, så det med Halden-tilknytning er vel at jeg registrerer at haldensere som er vant med kjernekraft har et avslappet forhold til kjernekraft og et normalisert forhold. Og det er jo en god ting i forhold til det å bygge tillit til et kraftverksprosjekt. Men jeg har jo også, som nevnt her, så kjenner jeg også godt til denne vindkraftdebatten. Altså det som konfliktene startet når utbyggingene begynte. Det var når de begynte å få greie på at nå var trailerne på vei med disse her kjempevingene, og kraftverket hadde blitt større enn det som var planlagt. Og det var et sjokk for mange, og det ble jo en voldsom motstand
mot vindkraft også i forbindelse med at ting dro veldig langt ut fram i tid. Men nå er jo den kjernekraftinteressen i Norge er en veldig annen, altså jeg ser i hvert fall en veldig annen form for oppblomstring. Det er en sånn som det var med for eksempel vindkraften og vannkraften, som var veldig sånn sentralstyrt, og så gjaldt det også å finne gode lokasjoner til nasjonalpolitikk. Mens kjernekraftinteressen i Norge er jo på en måte en grasrotbevegelse, som på en måte, den kommer nedenfra og opp, og så det så det er jo en lokal politikk før det en nasjonal politikk, så det to veldig forskjellige prosesser, så det litt utenfor vanskelig å spå hvordan det Men det jo, akkurat det jo veldig interessant, og litt sånn tilbake til din opplevelse med 2019. Altså, var det litt sånn følelsen at det var berøringsangst på toppen? Og så, Og jeg håper å si, Marit, jeg tenkte jeg liksom skulle sleive med at i går så satt jeg og kikket på ap.no, så prøvde jeg å taste inn kjernekraft eller atomkraft, og fikk 0 treff. Men i dag så det plutselig da en forflytting. Politisk, ikke sant? Utsagn fra Tonje Brenna blant annet om at dette her noe vi skal se på. Det samme følelsen til deg som til Strømskag? Ja, det jo det. Men jeg synes det har gått forholdsvis fort det siste året, eller 2 årene da, egentlig. At fra at det var sånn, det kan jo nå så langt frem til det, kommer ikke til å skje lell, til at vi faktisk nå kommer med et forslag i partiprogrammet til Arbeiderpartiet for neste valg, at vi faktisk skal utrede kjernekraft da, i større grad enn hva de har sagt tidligere. Da var det sånn, vi skal følge utviklingen på en måte på ordet da, Så det litt sånn man sitter, det litt sånn, ok, vi kan ikke helt late som at dette her ikke skjer. Nei, og så det kommer fra grasrota som Magnus venter på, så tror jeg de har på en måte ikke noe valg her da, for det er jo velgerne og demokratiet, det funker jo sånn som det skal gjøre nå da, egentlig da. Så det tenker jeg at det viktig, og så det jo, selv om det kommer fra grasrota, så må det og det på en måte ganske viktig valg vi skal ta nå, det har vi jo inn på det, det 100 år, og det enda kanskje 1000 år, for vi skal lagre det eller deponere det i mange år fremover i tillegg. Sånn at det et nasjonalt valg vi må ta sammen, hele Norge. Men jeg tror at skal vi klare det, så må det komme på en måte nedenfra da. Og ha litt sånn felles prosjekt, og det kjenner jeg litt i kommunen vår, for vi har jo vært gjennom en vindkraftrunde i fjor senest. Der det ble nei i kommunestyret, for det var jo 70% oppslutning, eller som ikke ønsket vindkraft i kommunen da, til befolkningen. Og da har du et fryktelig dårlig grunnlag for å få til noe som helst. Men og har du kjernekraften, så det flertallet ønsker det, og da har vi et bedre grunnlag da, på en måte for å få det til. Men det er jo litt sånn som du nevnte når vi snakket sammen, også, det finnes jo også gode eksempler på kommuner som får til vindkraft, og vi snakket blant annet om Åfjord, ikke sant? Ordfører som står i stormen, og så ser man at det kommer noen ting tilbake til lokalsamfunnet. Altså hvor blir akkurat det jeg håper å si nær sagt med hvilken som helst energiform, hvis man føler at det kommer noen ting tilbake, så det verdt å satse på. Altså, apropos Halden. Ja, det jo dette uttrykket som var NIMBY, not in my backyard. Og det var jo et argument lenge for kjernekraft, og du kan diskutere masse, og så sier de at men når det først skal lokaliseres, så kan du tenke at det ingen som vil ha det. Men nettopp på grunn av at du starter prosessene lokalt og nedenfra, og diskuterer det veldig tidlig, så det mulig å på en måte få en reell diskusjon på det. Og det norske kjernekraftkommuner virker på meg som at de kjører den prosessen nå, og åpen på utfallet. Det ikke noe sånn at vi kjører prosessen for å overbevise folk. Vi kjører en prosess for at de skal være med å bestemme, og da nei et helt greit svar. Og da tenker jeg at det en helt annen prosess enn det som har vært gjort før. Altså vi har jo en del sånne sammenslutninger av kommuner tidligere. Det Norske Vannkraftkommuner, det Landsforeningen for Norske Vindkraftkommuner, og de jobber jo veldig med det at det skal være lokale insentiver for å legge til rette for kraftutbygging. Og det tror jeg vil være helt avgjørende, at man får måte føle at hvis man tar de nedsidene og den risikoen og eventuelt de naturinngrepene som trengs, så må det være noe man sitter igjen med lokalt, og det kan være arbeidsplasser, det kan være skatteinntekter, eller grunnrenteskatt, eller hva det nå en eller annen slags innretning. For man må føle at man får noe tilbake på å være dem som
stille seg disponibel. Nettopp, og kanskje også det der med at man opplever at det ikke er så stor avstand opp fra de som produserer og investerer og ned til vanlig forbruker. For det var jo, som Bjørn Aksel Gran var innom, altså det var jo et problem i Tyskland. Vi tror jo kanskje, sånn sett utenfra, at hele den motstanden handlet bare om type Fukushima og Tsjernobyl som bakteppe, men det var også det at du hadde investorer som på en måte det ble en distanse til vanlige borgere. Og apropos det, hvilket problem ser dere det som et problem? At nå med sånne SMR-er, altså små modulære reaktorer, så er det snakk om private investorer som er inne. Er det også et problem? At man kan risikere eiere her som kanskje ikke nødvendigvis vil investere i lokalsamfunnet, eller at man risikerer mye den tyske problemstillingen der, da? Jeg kan jo si bare sånn i forhold til motstand mot vindkraft, så skal man følge samme logikken, så ja. Nå har jo mange av de utenlandske investorene rømt landet på grunn av usikre rammebetingelser for vindkraft, og heldigvis har jo norske norskeide kraftselskaper tatt over mye av det eierskapet i vindkraftprosjekter i Norge. Det tror jeg hjelper litt. Altså, nå blir det jo kanskje litt for sent å snu den skuta nå, men det at det er norske eierinteresser inn, det tror jeg er viktig for et så langsiktig prosjekt som dette her. Ja. Andreas? Ja, det er ikke bare med eierinteressen, eller det har jo også med arbeidsplasser. Da. For kjernekraft, hva var det i Halden, og de skisserte 4 SMR-er med 300-500 arbeidsplasser. Og det er en helt annen drivkraft for en kommune å få en sånn arbeidsplass i forhold til vind som ikke har så mange. Derfor er det veldig interessant med kommunedrivet på det, og det føler også at jeg tror den der samfunnsbygginga lokalt som kommunene driver, blir kanskje enda viktigere enn pris per kilowattime og sånne ting. For det er noe som eierne må ta hensyn til. Og hvis de ikke er interessert, så er de ikke interessert. Men lokalt så tror jeg at det er andre ting enn kilowattprisen som spiller inn. Da. Midt oppi denne debatten som nå har kommet, altså jeg spurte jo Magnus i stad, hvor mange anlegg er det man kan se for seg, Andreas? Hva tenker du? Er det sånn type 1-2 kjernekraftverk i Norge, eller er det en drøss med SMR-er? Altså, en SMR er 300 megawatt, typisk, og det er vel relativt stort i forhold til norske vannkraftverk. Det er ikke så veldig mange vannkraftverk i Norge som er mer enn 500. De snakket i Halden om 4 stykker på 1,2 eller 1200 megawatt. Men nei, det der er noe ut fra hvor mye kraft vi trenger, hvor mange datasentre skal vi ha, da. Ja, ikke sant? Kan gjøre som Miljøpartiet De Grønne sier, og spare litt, og det er også en mulighet. Ja, er det også en ting her som vi burde tenke på? Spare energi? Ja. Men uansett, hvis vi går videre til å se litt på lokalisering. Altså, lokalisering av et kjernekraftverk, det berører jo både sikkerhet og mange andre problemstillinger, blant annet som har blitt nevnt her nå, NIMBY prinsippet. For hvem vil egentlig bo ved et kjernekraftverk? Haldensere. Ja. Haldensere! Ja, ok. Ja, det er et trygt sted å starte, tror jeg. Ja. Nei. Nei, vi diskuterte litt i pausen, og så skal tro hvor det ender opp hen, det regulatoriske rundt det, for blir det vetorett i plan- og bygningsloven for kommunene igjen her, som det ble innført med vindkraft, og det er bom stopp på utbygginga. Vi vet vel kanskje ikke helt svaret på akkurat den biten heller, så vi er veldig opptatt av lokal selvråderett. Ja. Men jeg tror jo at måten man har startet den prosessen her på, at det kommer fra grasrota, man må være åpen og ærlig rundt usikkerhetene, rundt prosessene som må gjøres. Det gjør at man får et veldig godt grunnlag for en god involvering. Da. Det tror jeg nok er veldig viktig. For det er helt avgjørende at man har
tillit til den kunnskapen som legges på bordet når avgjørelsene skal tas. Og det nok kanskje noe vi opplevde, at man på en måte mistet tilliten til statsforvalter, til NVE. Det ble veldig vanskelige prosesser, og det ble veldig følelsesstyrt. Og vi som politikere og som forskere og professorer, akademia er jo veldig opptatt av grundige konsesjonsprosesser og konsekvensutredninger og fakta. Men det er klart at når følelsene tar over, sant, og vi skal ha en respekt for at folk er utrygge, og her er et stort spørsmål, men hvis vi kjører de prosessene åpent og ordentlig og har god dialog, så har jeg jo troa på at vi kan komme i mål da. Men det har jo vært følelser i denne debatten før, historisk sett. Andreas, det er vel sånn at de fleste, så vidt jeg vet, så er de fleste kjernekraftverk, de er plassert ved elver eller ved hav. Og det er det vel litt sånn praktiske grunner til. Men det er jo også ved elver og hav at mange av de store klimaendringene kan slå til. Jeg håper å si, hvor godt forutser man den type problemstillinger når man bygger et kjernekraftverk? Veldig godt. Ja. Etter Fukushima så blir det store analyser på flom. Og det gjelder ikke bare tsunamier og sånt, det gjelder andre flommer på grunn av regnvær og så videre. Så det risikobildet ved utbygging. Jeg var på et folkemøte i Halden nå, der disse her Norsk Kjernekraft har faktisk foreslått en plassering. Og da er det risikobildet ved flom, ved vær, ved at det må være såpass høyt ifra elva, for eksempel. Det går på alle mulige slags eiendomsting med hytter, evakuering. Du må være så langt fra eldresenter, for eksempel, som må kreve evakuering. Du må ta vare på blåvingesommerfugler. Ja. Og istidskreps kommer opp. Så alle mulige slags vurderinger kommer inn der, altså. Men du nevnte jo Fukushima, og de hadde jo et sånn worst case-scenario for type en tsunamibølge. Men det var bare ikke høyt nok. Nei, fordi at det var historisk. Det var snakk om en bølge tsunami rundt 800 år etter Kristus, som var høy, men den var det ikke tatt hensyn til. Hovedkritikken for eksempel fra USA til Japan, det var at de ikke hadde gjort ordentlige risikoanalyser ved flom. Altså hvis at det ble en tsunami, eller hvis at det ble en flom, hva skjedde da? Og det var hovedkritikken. Mens det å vurdere om du skal bygge for en 10 eller 15 meter høy tsunami, det er litt som oljeplattformer vurderer. Skal du bygge for 100-årsbølgen eller for 1000-årsbølgen? Det er et økonomisk og politisk spørsmål også. Det er økonomiske og politiske spørsmål, og holdt på å si, det betyr jo også da, at egentlig så sier vi at i sånn worst case, så godtar vi at teknologi også koster, og at det kan komme ulykker. Strengt tatt. Marit? Ja, nei, jeg var litt inne på det med klima og sånn, så synes jeg litt sånn, det er jo det som klimakrise, vi er jo midt oppi både det og naturkrise, og da er det jo, vi produserer strøm nå, vannkraft og vindkraft, det er jo væravhengig, begge de kildene, så det er jo litt i forhold til forsyningssikkerhet, så tenker jeg at kjernekraft også er ganske viktig i forhold til det da. For stabilitetens skyld? Ja, og hvis at vi på en måte skal belage oss på strøm som kommer fra væravhengig kilder, så tror jeg vi både nå og på sikt kommer til å få utfordring da. Ja, Aureheim og Narvik, dere er ganske langt her. Hvor langt har dere kommet, og hva er det dere ser for dere per nå? Nei, det er jo sendt inn, Norsk Kjernekraft har sendt inn melding til departementet, og den har vært ute på høring nå, og den er jo avsluttet den høringsperioden. Sånn at vi har jo kommet et stykke på vei, og så har vi sendt melding om oppstart på regulering til tomt da, som ligger grensa Møre og Trøndelag, Aureheim da. Ja, ok, det er ikke sånn lokalpolitisk krangel om hvor den skal ligge og sånn? Nei, vi har ganske god erfaring med samarbeid tidligere fra Equinor på Kjebergården, at det ligger i Aure, men vi deler på en måte inntekt og utgifter da. Hvis du skal ta oss med inn på det, hva slags type problemstillinger er det man står i da? Altså sånn, hvor skal det plasseres? Altså, jeg hørte vi snakket om blant annet, ikke plasser det på kvikkleire for eksempel. Det høres jo fornuftig ut, men hvilke andre vurderinger er det som man tas inn i? Nei, altså vi har ikke kommet dit, og det er sånn reguleringsplan, på en måte, eller reguleringsarbeid skal se på da, konsekvensutredning, så da vil jo alt sånn
fugler og sommerfugler og sånn tas hensyn til. Og grunnforhold selvfølgelig, det er jo kjempeviktig. Og nærheten til sjø. Så den tomta vi har per nå er jo nærheten til sjø rett opp med i Trondheimsleia. Så det er bra plassert. Og vi har, men mer enn å tegne ut det i kartet har ikke vi kommet da. Nei. Litt sånn spørsmål om penger, kostnader. Fordi altså, ofte så blir kostnaden trukket frem som en ulempe for kjernekraft. Men det blir jo gjerne debatt om kostnader. Altså hvilke variabler er det man har tatt hensyn til for å komme til at det er dyrt eller veldig dyrt og så videre. Sånn som vi så blant annet i etterspill med Rystad-rapporten. Spørsmålet går mest til Korpås og kanskje også til by da. Altså, hvor lett er det egentlig å forutsi hvor dyrt energiform X er kontra Y, når man gjerne kanskje snakker om ok, du har et nullpunkt her, og så skal det realiseres der. Ja, jeg vil jo si at det er en del teknologi som er ganske lett å si hvor mye omtrent det kommer til å koste de neste 5 år å bygge. De som allerede er modulære, og det er solceller og vindmøller til lands, og bunnfast vindkraft på noenlunde grunt vann. Og så er det også virka som jeg har lest den svenske utredningen på tradisjonell kjernekraft. Sånn rimelig god oversikt over omtrent hva det kan koste. Det er jo klart det er noe slingringsmonn der på grunn av byggetid og sånn, men jeg er fremdeles veldig usikker på hvor dyrt eller hvor billig små modulære kraftverk kommer til å koste, som er det som da ser ut til å være den aktuelle formen i mange av de kjernekraftkommunene. Så her må vi jo se på hvilket prosjekt, altså hvilket kraftverk er det vi snakker om, en ting er hva slags teknologi er det, hvem er det som bygger det ut, hvordan er planene for denne modulariteten, og ikke minst hvor lang tid det tar å bygge det ut. For det er klart at det koster det, altså klarer man å gjøre det på 3 år eller 4 år, så går jo kostnadene og risikoen veldig ned for prosjektet. Ja, altså, jeg vet ikke hvor mye det koster, for jeg er sikkerhetsekspert, og det trumfer alt, men Han er viktigst. Ja. Motivasjon til industrien, det er å få ned kostnadene. Så en SMR, da, det de kaller modulær, i forhold til de ser et vanlig stort kraftverk, der er det masse store komponenter. Du har reaktorkjerne, du har en dampgenerator og så videre. Da sier de at 30% cirka er lagd på fabrikk, så skiper du det ut, og så begynner du å sveise det sammen og sånt. En SMR, der påstår de da at du skal ha 80% skal bygges på fabrikk. Og det er fordi at der bygger du reaktorkjerne, disse pumpene, inn i samme modul. Så det er mindre, men du på en måte tar alle disse store komponentene, de bygges inn i en og samme på en måte modul, og da kan 80% lages på fabrikk, og så skiper du det ut. Og det vil føre til er en mye mindre kortere byggetid. Så hele motivasjonen til den industrien er å korte byggetida og redusere finanskostnadene. Men hvor mye det koster, det vet jeg ikke, men i hvert fall det er det som industrien vil da. Men man håper å si, hvor langt frem er det? Altså, nå snakker man om, jeg synes jeg har hørt 2028, 2029. Ja, altså Bjørn Aksel skilte litt på to ting, vannkjølte SMR-er eller disse advanced da. Og de vannkjølte, der snakker de snakker om 2028 i Darlington i Canada da. Men det blir sikkert forsinket. Men jeg leste meg litt opp på det i dag, og det var vel 2029 jeg leste i dag. Men det er greit. Det er ikke så lenge til. Nei. De bygger jo på ordentlig, så det er jo spennende å følge med på. Men altså, det er et sånn annet aspekt her som er knyttet til mer politisk uro, blant annet i egentlig store deler av Europa også. Ikke sant? Nå har vi Alternativ for Deutschland som påpeker at det grønne skiftet der skal ikke kostnaden gå på vanlige borgere. Det er faktisk synspunkter som du har også hos arbeiderpartipolitikere, du hører det fra Rødt og så videre. Så jeg håper å si I Norge så har vi jo valgt å gjennomsubsidiere for å unngå bråk innenfor kraftpris. Blir
perspektivet ekstra viktig i tida fremover med det som bakteppe? Altså kan vi risikere at det vi snakker om nå blir på en måte politisk reversert, og så blir det på en måte et spørsmål om at det må bare bli så billig som mulig? Kan jeg starte på den? Ja. Akkurat nå så virker det som det siste politikerne er opptatt av er å spare penger på energipolitikk. Så jeg tror det akkurat nå er jo tida for å love hva som helst av kraftprosjekter. Fordi man er sveisblind, liksom? Ja, nå underbyr man jo hverandre på billig fastpris på strøm. Det skal ikke være nettleie, og det skal være gratis å bruke, omtrent gratis å bruke strøm hele året. Og et alternativ som har dukket opp er jo, på kraft er jo å få inn 30 gigawatt med flytende havvind, som jeg også jobber med å forske på. Jeg vet jo at det er også ganske dyrt. Altså, her snakker vi om at alle ting på bordet nå er ganske kostbare. Kjernekraft blir også ganske kostbart i den nærmeste tida, men jeg tenker at det er det tid for å dele ut penger til gode prosjekter. Ja. Men virker det mer attraktivt for eksempel for dere politikere da, at SMR-en, det høres ut som det kommer til å bli vesentlig billigere, gjør det liksom mer spiselig og i det hele tatt begynne å tenke prosessen med det? Ja, økonomien er en ting, men det er jo det med forsyningssikkerhet som man har nevnt litt i stedet, som er viktig. Og det er jo uro i Europa nå. Det er jo ikke sånn, det går an å kutte kablene på en måte, hvis at noen har lyst til å gjøre det. På en måte, så kan det hende at vi er ikke garantert at vi får tilført eller får solgt strøm på en måte herifra. Og så er det vel litt sånn at vindkraft eller hvis at vi skal produsere bare til vindkraft, så må vi jo ha utenlandskabler, for at vi må jo på en måte skippe ut når vi har for mye, og så kjøpe tilbake når det er for lite. Sånn at jeg tror nå at på kjernekraft så kan jo vi har jo Wacker, en tysk bedrift i vår kommune som er veldig kraftkrevende. Silisiumsproduksjon, og du kan jo i teorien på en måte ha sånn kjernekraftverk rett utenfor døra. Strømmen rett inn, du slipper natt. Og det er jo på en måte muligheter for å sabotere hvis det blir en potensiell krig. Da. Så jeg tror på en måte at kjernekraft kan være ikke bare, hvis den ikke skal være økonomi, da, så jeg tror det er annet hensyn som kommer til å være like så viktig fremover i tida, da spesielt forsyningssikkerhet. Jeg tenker jo at i et sånt sikkerhetsperspektiv så tror jeg vi er jo en del av et nordisk kraftnett, og vi hadde jo en reportasje i Morgenbladet på sånn kraftunion, men jeg tenker vi må se på kjernekraft spiller jo en stor del i kraftmiksen i Norden, sammen med vannkraft og vindkraft. Og vi ser at det spiller ganske godt på lag, og man kan få til mye innenfor Nordens grenser. Når det gjelder sikkerhet i forhold til sabotasje, så må vi også tenke på at i forhold til vindkraft så er det i hvert fall ganske spredt. Så det er ikke så lett å sabotere, det er lettere også. Men store høyspent traseer inn fra produksjon til forbruk, det er jo klart en risiko, så det går det an å redusere. Da. Jeg tenker jo at SMB-ene har sin store rolle der det er store punktutslipp. Det er jo sånn som på Wacker eller Elkem eller Verdalskalk, som på en måte er de store punktene i Trøndelag. Men jeg må jo si det, altså Sverige satser på det, Finland satser på det, og Norge med den teknologien og kunnskapsmiljøene vi har her, med den sikkerhetskulturen fra olje og gass, så skal jo ikke vi på en måte tenke at her skal ikke vi også klare på en trygg og god måte, nettopp for å ivareta forsyningssikkerhet, som du sier. Nå har jo noen besluttet at vi skal elektrifisere sokkelen, som ikke jeg har ikke møtt så mange trønderske politikere som er veldig happy for det, så det er vi må ha mer kraft, og jeg tenker at hvis en nasjon skal gjøre det, så bør det jo være Norge. Men altså, du nevner resten av Norden her. Er det på en måte lettere å se til Sverige og Finland også sånn, hva skal vi si, kulturelt da? Fordi jeg vet at det var blant annet en IFE-ansatt i Teknisk Ukeblad som snakket om det med
forskjellen på demokratiske land og diktaturer. At Russland er kanskje litt mer slepphendt, fordi de trenger ikke nødvendigvis ta like mye vare til enkeltmennesket i en del situasjoner og sånn. Og jeg vet ikke, har dere noen tanker om det? Ja, altså, Oskar var jo inne på safeguard, for eksempel. At ikke-spredning, at du må ta vare på ha security og alt mulig sånt på plass. Og der er det et godt poeng å se til Sverige og Finland og andre naboland som har demokratiske prosesser og som på en måte takler det der. Så det tror jeg skal være mulig. Jeg var til Sveits i høst på besøk på kjernekraftverk, og det er jo ganske sammenlignbart med Norge, og kanskje enda mer demokratisk enn Norge faktisk. De har jo prosesser på det meste som folket kan medvirke, så det var et gammelt kjernekraftverk, for så vidt jeg startet tidlig, men det var, jeg tror alle har vært på en slags industriområde som var så rent og strøkent som det var der da. Så det var veldig trygt å gå inn i reaktoren, i kjernen der, det var ganske spesielt. Og likens på mellomlagringsplass var vi også på da. Fikk ta på de store tankene med avfall som har stått i 20 år og fortsatt avga varme, så det er ganske spesielt. Ja. Du fikk ikke en sånn button som var radioaktiv? Nei, vi fikk sånn på oss, sånn måler på oss, Ja, riktig. Du, men apropos Norden og hva skal vi si, vår kultur inni det her. Det er jo bare Finland som har kommet til en permanent lagringsløsning, og så er Sverige på vei mot det samme. Er det på en måte litt sånn symptomatisk at det er kanskje ikke så rart at det kommer derfra, eller er det litt tilfeldig, tro? Ja, altså, det kan vel være litt tilfeldig. Samtidig så er det jo land som da tar det seriøst, da, som virkelig tar tak i det og setter i gang. Finnene er jo nok så pragmatiske. De setter i gang. Det var jo måten de gjør det på er jo en svensk oppfinnelse, så å si, men finnene, de bare gjør det. Så, og det dreier seg om langt ned i bakken, sikre løsninger. Men der er jeg inne på, Marianne nevnte overføring fra oljen, så vi kan jo borre her i landet også, så det er jo en del ting vi har mulighet for å ha kompetanse på. At vi bruker boreteknologi som vi har lært oss i Nordsjøen, for eksempel? Eller? For eksempel. Ja, riktig. Tunneler som så. Vi skal begynne å avrunde, men apropos avfall, at vi ender med avfallet. Altså, er det ikke litt paradoksalt med mer enn 70 års produksjon av kjernekraft rundt omkring i verden, at det er bare ett sted som har kommet til permanent lagring? Er det latskap, eller er det bare at man ønsker å la oss vente med dette litt sånn vanskelige temaet? Det er to ting, tenker jeg. Det ene er at det er et vanskelig tema, og du har NIMBY-effekten og sånt. Og så det må mellomlagres lenge uansett. Sånn at du må ha det 30-40-50 år uansett før du kan begynne å tenke på sluttlagring. På en annen side så er det mange som har tenkt på denne fuel cyclen, eller altså å ta avfall som det er nå, og brenne det i andre typer reaktorer. Det kan jo noen av disse her andre avanserte generasjon 4-reaktorene gjøre. De kan ta avfall som er nå, og bruke det som brensel, og få ned mengden til 3%. Men hvor mange kraftverk er det snakk om da? Altså det har vært det som kalles sånne fast breeder-reaktorer og forsket på det. Men det har også litt med kostnader å gjøre, da. For det er såpass mye uran i verden at det er enklere å ta uranet og så bruke det, og så satse på sluttlagring i stedet for å brenne det på nytt. Da. Men til det så har det vært lagret som et potensielt brensel for fremtidige andre typer reaktorer også. Så det er vel flere sider av det der. Og så er det noen som er litt sånn kjekk og sier at men det er ikke så mye plass man trenger sånn globalt. Det er en fotballstadion eller noe sånt. Jeg har hørt noen sånne bilder på det. Er det snakk om liksom, at du ikke trenger så enorme arealer, eller hva? Det stemmer, du trenger ikke enorme arealer, men du må jo sikre det godt nok ned i de arealene der, og det koster jo noen milliarder å bore de uansett. Skal ganske langt ned. Ja. Jeg husker jeg så noen sånne plansjer når jeg var med min far på sånn befaring til Barsebekk, tror jeg. Det var vel på 80-tallet. Sånne plansjer av
av det de planla i Sverige. Det Ja, det var et snakker stykke ned. 500-600 Ja, meter det ned, var altså. godt over 500 meter. Ja. Men jeg håper å si sånn, bare for å avslutte litt Andreas, vi var jo innom litt disse her mytene om kjernekraft. Har vi også en tendens til å liksom sånn overdramatisere avfall? Fordi litt sånn som vi snakket om tidligere her, altså at avfall har du omtrent fra giftig avfall. Det har du fra veldig mange steder. Ja, jeg tenker litt om det. Altså, disse her rapportene fra EU som Norsk Kjernekraft pleier å henvise til nå, og de snakker jo om avfall, at det nok så lite avfall fra kjernekraft i forhold til andre. Og så det jo spørsmål når du skal ta vare på det for 100 000 år, da, så hvis du tenker bakover 100 000 år, så jo det hvor var vi da, liksom? Men det du gjør der, da, det at du må ta worst case-analyser. At hvis at det går gærent der nede, og så blir det stråling og alt sånt, så må du vurdere ok, hvor mye stråling blir det på toppen. Hvor mye, så det, selv om det da veldig litt sannsynlig, så må sånne analyser gjøres, og du må forklare det. Ja. Jeg klarer ikke helt å se eller høre. Har vi fått noen spørsmål fra noen? Nei, men det lov til å melde seg nå, da. Vi tar imot noen spørsmål her på slutten. Vi har 3 minutter igjen. Ja, vi tar Ja. Ja, da var jeg heldig og fikk første spørsmålet. Helge Brattebø, navnet mitt. Spørsmål til dere to fra kommunene. Hvis vi tar utgangspunkt i at det kan bli noen reaktorer i Norge i perioden rundt 2040 til 2050, eller 45. Hvordan ser tidslinja ut hos dere med tanke på når omtrent det de viktige beslutningene vil tas om faktisk bygging, om konsesjon, og når starter konsekvensutredningsprosessene som må kjøres antageligvis relativt omfattende i forkant av at beslutninger tas, sånn som dere ser det? Det nok noen år frem i tid. Først vi venter nå på dette ekspertutvalget, men jeg vil tro at det på en måte skal bli ferdig først da. Før vi har sendt inn melding, som sagt, så jeg vil jo tro at det kanskje tar noen par år, 2-3 år kanskje, før det klart, og på en måte en konsekvensplan, utredningsplan klar. Så ja, jeg vet egentlig ikke hvor mange år det tar, men jeg tipper det går en 5-6 år kanskje før på en måte ting klargjort. Og så i mellomtiden så må vi nå ha grundige prosesser for å på en måte finne ut om det her nasjonen Norge ønsker, og det noe har vi på en måte vært gjennom alle aspekter som du nevnte med sikkerhet og sånn, og vi klar for det her, og så på en måte bygging. Så jeg tror nok at det 10-15-20 års perspektivet som sagt, eller 10 litt vel ambisiøst kanskje da, for jeg tror bare det byråkratiske og lovverkendringer kommer til å ta en god del år før vi helt tatt der da. Så det det å holde folk varm da. Vi nå på, jeg har jo en 4-årsperiode nå, og så vet vi jo ikke hva som skjer på 4 år. Da kan jeg til en politiker fra et annet parti som ikke har lyst til å holde på med her, så det om å holde oss varm da, på en måte. Og hvordan gjør man det? Ja, si det. Altså var jo på norsk, kanskje du hørte han svenske på Norsk Kjernekraftkommuners samling, han sa jo at de har jo holdt på med ene plassen i Sverige med deponi. De holdt på i 30 år og på en måte varmet opp folket til det, for det jo så langt frem i tid da. Og de hadde jo 90% oppslutning til å synes det var positivt, men folk begynte mest å bli lei da, forstå på at det sånn, ja, nå har vi hørt det nok, så det noe med det, en fin balanse. Ja, det som kanskje utfordringen, det jo det at man starter store prosesser, men man vet jo egentlig ikke hva som skal komme der. Og det har jo vært et stort ankepunkt, sant? Og så skal man jo fatte noen beslutninger og på en måte si ja, og så skal man jo ha respekt for at det sitter noen her som skal investere i det også, som trenger en forutsigbarhet fra politikerne om at dette her noe vi har bestemt oss for, og dette go. At man ikke ombestemmer seg et halvår før man i gang, for eksempel. Nettopp fordi det så store prosjekt. Så det et stykke å gjøre med det regulatoriske, og få på en måte det samspillet mellom de ulike aktørene til å gå på en god måte. Det tror jeg ble siste ordet, gitt. Takk til
Magnus Korpås og Andreas By fra Institutt for energiteknikk. Takk til Marit Sandvik fra Heim kommune. Og takk til Kristin Strømskag fra Frøya, og alle forskerne som var med innledningsvis, og til publikum. Takk for i kveld.